En applaus för den. Soria Moria sjöng hos Sissel Kyrkjebø till stärkt akkompanjemang från norske, fjorda och fjell. Kjekt å ha, sjøng han Øystein Sunde, og har sikkert i tankene Spelemannsstatuetten som han aldri har vunnet. Garasjen full av gammel ræl, som ingen andre vil ha et mer kjær, så hvis du har en ledig love, så kan vi bytte. Vaselina Bilopphøggers, for tida har de som så lavt tempo at de ikke engang rakk flyet til Trondheim. Men allikevel har det en meget velfortjent nominasjon. Men vinner den prisen? Vinneren er... Lars, hvem som er vinneren? Jeg har ikke peiling. Peiling? Lars, vinneren er jo her i konvolutten. Ja, ja, men det er jo en hemmelighet. Må du skjerpe deg, gutt her. Det er jo derfor vi er her, for vi skal kåre vinneren. Les opp på det som står på den lappen der. Å, ja, sånn, ja. Ja, ja. Vinneren er... Og vinneren er Øystein Sunde!